gammel er du nå? 60. 60. Ensom. Og vet ikke hvor du skal gjøre det? Ja, ikke peiling. Tror du får noe hjelp? Hittentil så har vi fått veldig dårlig tro på det. At det må flytte, ja. Ja. Men jeg vet ikke hen. Vet ikke hvor du skal flytte hen, nei. Er du ikke redd for det, da? Jo. Jeg redd for det. Jeg alene. Hvor lenge har du bodd i huset ditt, da? Ja. 50 år. Det er spent stemning her i forsamlingshuset på Gardermoen. Her sitter dette et møte hvor skuffede beboere sitter og venter på en avklaring. De håper å få vite hvor de skal bo. De vil vente på å få hjelp og støtte i en situasjon hvor de føler seg usikre og utrygge. Her er mange, også eldre og pensjonister, som frykter for fremtiden. Da blir vi ikke herre. Da kan du gå. Hvis vi ikke kan få avviklet dette møtet på en ordentlig skikkelig måte, så er det ingen hensikt. Så vær så snill og bestemt dere. Da resker du å bli ansatt. Nei, vi får ikke erstatning. Jeg har fått på mitt hus. Jeg er tatt ut av planen. Baner. En som kommer rett ut her borte, og den andre nord-sydbanen ligger der. Dessuten så kommer det firesidig motorvei pluss hurtigjernbane rett inn på jordet der borte. Og avstanden dit er vel toppen 100 meter. Det betyr at dere kan ikke fortsette å bo her da? Vi kan da ikke bo her, selv om vi elsker vårt hjem. Og det gjør alle som bor her. For vi bor veldig flott til. Men får dere erstatning? Skikkelig erstatning? Det er også et problem. Luftfartsverket har tilbudt oss å kjøpe boligene til salgspris. Og hva er en bolig verdt i dette området når det ligger slik til som det gjør nå? Myndighetene er viktig. Vi tar vare på de svake samfunnet. Ja. Vi kan ta med på en generelt måte, ikke sant? Ja, riktig. Ja. Det kan vi si. Ikke sant? Ja. Om du finner noe som er galt behandlet her. Ja, ja. Kort til det, ikke sant? Ja. At det blir politiske myndigheter til å være klar over det. Ja, riktig. Både på Luftfartsverket og på oppsett og på regjeringen. De burde når de planer en flyplass til 25 milliarder, så skal ikke da en 70, 80, 90 eller et par hundre gamle mennesker være salderingspost. Det er en hån mot den mot det hva arbeiderbevegelsen egentlig står for. De som ønsker å bli sittende for å holde seg ro inntil spørrerunden kommer. Spørrerunden, ja. Da skal presten også være til stede. Ja, det er ingen som har sagt noe. Du har sagt nei, du. Ålreit, er presten til stede og sitter i oss. Vi skal kunne bygge opp de husene vi har på et annet sted. Vi skal ha erstatning for tomter. Vi skal ha erstatning for det som er gjort på tomtene. Vi skal ha billighetserstatning for det de river opp hele miljøet vi har gjort. Og går de ikke med på det nå, så er det full krig, og vi går til sak mot staten. Dette er min sted, og blant disse høringene.